onsdag startet main event med 1254 spillere her I Dublin, og nå har vi spilt oss ned til 58. Så det betyr at en av disse som sitter rundt meg her nå, blir Norgesmester I poker main event når vi spiller finale I morgen. Tidligere I dag så fikk vi en ny Norgesmester, det var I Heads Up-turneringen. Robert Kaggerud tok den ned, vi gratulerer så mye. Vi skal kåre enda en ny Norgesmester I dag, for Turbo-eventet har startet, og det blir veldig spennende. Du kan følge oss på poker.no, på TV2 Sportskanalen selvfølgelig, og på våre sosiale medier. Vi ønsker alle spillere lykke til!